Det var en gang for mange år siden, i en liten by i et lite land langt borte. I det landet hadde de en både snill og klok konge. Slottet hans lå på en høyde, slik at kongen kunne se ut over hele byen, og ned på alle som gikk omkring i gatene, eller syklet, eller kjørte med hest. Dette var før bilene var laget. Kongen syntes at byen lignet på et spill med ruter og brikker, og derfor kalte han alle som gikk for gåbrikker. Syklistene for sykkelbrikker, og alle som kjørte hest for hestebrikker. Alle var riktig gode venner, og derfor hadde han bare én trafikkregel. Gaten er så bred som så, den skal alle ferdes på. Men så kom den første bilen, og så enda en. De kjørte fort og midt i gaten. Mange ble påkjørt, og det ble farlig å gå omkring. Så gikk gåbrikkene til kongen og klaget. Her står vi, kjære konge, og gir deg klar beskjed, at fra i dag forlanger vi å få vårt eget sted. For bilen tror den eier all verdens kjøreveier. Vi jages jo som vilt, vi får aldri gå i fred. Jeg tror jeg har en god idé, slik at vi kan få gå i fred. Vi tar en del av gaten vår, og gir den bort til dem som går. Og kaller det et fortau. Kjære konge, takk for det, da får vi jo et sikkert sted. Et fortau er for oss som går, nå vet vi det er plassen vår. Og slik gikk det til at gåbrikkene fikk fortau. Men etter hvert ble både sykkelbrikkene og hestebrikkene misfornøyd med de store, sterke bilbrikkene. Og så gikk de til kongen og klaget. Vi må nok også klage, for bilen er så stygg. Den kjører fort og farlig og tuter bak vår rygg. Vi foreslår den planen, vi deler kjørebanen. Gi litt til hest og sykkel, for da blir veien trygg. Jeg tror jeg har en god idé, en regel må vi ha for det. Langs høyre fortau holder alle syklene samt hest og tralle. Vi kaller det for høyrekjøring. Og slik gikk det til at både gåbrikkene, sykkelbrikkene og hestebrikkene fikk sin plass på trafikkregel. Men etter hvert ble også de store, sterke bilbrikkene ganske misfornøyde. Så gikk de til kongen og klaget. Når alle andre klager, da klager også vi. Hør oss, kjære konge, som er så klok og blid. Til sykkelen og hesten, du ga bort litt, men resten av kjørebanen kan vi få den å kjøre i. Jeg tror jeg har en god idé, og her har jeg det skrevet ned. Ja, det som er igjen av banen, gir jeg dere som er store. Se, og kom nu inn i banen, kjør forsiktig til kontoret. Ta godt hensyn til hverandre, hold til høyre som de andre. Og slik gikk det til at alle som bodde i den lille byen i dette lille landet fikk plass i trafikken og sin regel å følge. Men det er ikke alltid nok bare å gi regler. Også i dette landet var menneskene slik at de av og til måtte passes på. Oppe på slottet satt kongen dag og natt i vinduet og passet på at alle i byen gikk og kjørte der hvor han hadde bestemt. Men langt om lenge ble kongen ganske trett av det, og skjønte at han ikke kunne holde styr på alt sammen helt alene. Og så tenkte han. Jeg tror jeg har en god idé, som sikkert gir meg ro og fred. En politimester går jeg og henter, med en del politibetjenter. De holder styr på folkemassen, så de som går må holde plassen. Lik så vel som de som kjører, vi må nok ha noen kontrollører. Og slik gikk det til at politiet fikk i oppgave å passe på og hjelpe til i trafikken. Og noen av dem sendte kongen til skolene for å lære barna om hvordan de skal gå og kjøre riktig i trafikken. For barna er politiets beste venner.